Come on, Nick! Ronnie! Get your hands on him, Adam! Tudor. Bra, Nick! Hold on there. Let's go, Joel. Let's go. Watch for the sweep. Yeah. There you go, crush.
to minutter igjen. Nick, det 2 minutter igjen! Du leder 2-0! Det 2-0? Nå må du komme bort til seg. Get on the knee! Filmen er 8 minutter og 10 sekunder. Det er stoppet.